Hei hei, Jorunn her. Velkommen til kanalen min. Jeg har fått snart en 20-åring i hus. Og jeg har laget et kort album. En mini, men det er egentlig kort. Altså, det er ikke så avansert. Og jeg synes bare det var så morsomt. Jeg hadde så lyst til å bruke munnen min, fordi at hun har alltid vært veldig fantasifull. Hun har alltid vært veldig tenkende. Og ja, jeg synes egentlig den var helt perfekt å bruke til henne. Så da har jeg altså laget den. Og så har jeg her, som jeg har lyst til å ha et lite quote ned igjennom. Det skulle egentlig ikke være i lommet her, men så bare ble det. Da jeg fikk det over, så tenkte jeg, åh, det var litt kult da. For det er liksom alle de her små, kule detaljene i de arkene her. Og ja. Så, sånn er det. She and the moon could always be found playing in the darkness. Og så her liksom laget, og det her er jo liksom, det er jo en halv måned, men samtidig så er det liksom et ansikt i. Så her er liksom mitt gamle dopsbilde. Jeg har litt bilder av jeg gikk i barnehagen, med mormor og morfar. Her er det liksom da vi var, ble bært opp til dåpen. Og de var bare så kule å sette sammen. Og så her da, laget jeg litt ei tankefull. The future belongs to those who believe in the beauty of their dreams. Og det er så viktig at vi drømmer. Og min datter har alltid vært veldig fantasifull og sånt. Det er så viktig at hun klarer å bevare den. Og 20 år, tenk. Så. Og det er jo denne serien er jo veldig drømmende. Man kan jo drømme mye rart. Make a wish. Og så var det bare så kult når hun liksom sto og helte liksom ned ting her. Og fant et bilde hvor hun på en måte beskytte seg. Vil ikke få det i hodet. Hun elsker jo å kle seg utenover litt da. Helst i alle våre store skoer, hatter og kleder. Og så her. Jeg skal inn med mer personlig pynt og litt sånn forskjellig, men det gjør jeg etter at jeg på en måte har vist frem. Her skal det litt skriblerier. Så går han ut der. Og her også er jeg. Så skal jeg ha skriblerier. Jeg har mye å få si. Og her er morfar som ikke er med oss lenger. Og da er det jo liksom inni her da. Og her, også, her skal jeg lime på et hellbilde som jeg ikke har fått tatt ut enda, for jeg hadde ikke blekk. Men det skal jeg få gjort i dag. Og her er liksom konfirmasjon. Don't worry if you make waves. Just being yourself. The moon does it all the time. Det å tørre å slippe seg løs. Finn sin stemme. Og vær stolt av den. Så har vi her inne. Jeg hadde jo egentlig lyst til å kleppe den her opp og lage 3D-effekt, men jeg hadde den bare i en versjon, så da gikk det ikke. Men da gjorde vi så godt vi kan. Og her bildet her, jeg elsker. Hun er så leken der. There's something enchanted about the night. The moon is the reflection of your heart, and the moonlight is the twinkle of your mood. Og her var første gangen hun torde å tre ut av den rollen hun trodde hun måtte ha, at alle sammen måtte ha langt hår når de gikk på skolen. Her klepte hun seg kort, og hvor stolt hun var. Og den håper jeg hun tar med seg, at hun er stolt av den nå. Og så her da. Og det her er liksom, når jeg så liksom hvor kult det ble når jeg klepte opp den der og hadde den der, for det er liksom akkurat som at hun tenker det der, at hun sitter og beundrer månen. Nei, det her det var kjekt å lage. Jeg elsker jo de seriene. Jeg elsker alt med Chiobella, og jeg gleder meg til den nye serien kommer nå i slutten av mai. Eller nye serier. Så, det var det jeg hadde å vise. Ha en nydelig dag, alle sammen. Ha det!